store fisken. Ja, den er stor. Den er stor. It hurts. Altså, det gjør så ondt. Fuck. Hva er det? Nå slukter det kjent under lysene. Så tar du et steg bakåt, Mathilda. Att det kan vara den stora. Yeah, it looks really big. Oh no, it's going into the... Oh, it's stuck. Yeah. Oh, it's... Oh, that's really big. Håll spöet högre. Håll spöet mer till höger nu när du pressar. Kom igjen. Kom igjen, Mathilda. Yeah! We think it's the big Siamese. Ja, så ta ett steg bakåt. Every part of my body hurts. No. Så, kom igjen nu. Ta oss noen steg bakåt. Så pressa den til høyre. Hva er det? Det gjør så jævlig ondt. Er du som er klen? Ja. Hvor faen holder du nå da? Men det gjør så ondt her. Sätt den på andra sidan då, vänstersidan.
Kom igjen, pumpa den når den er lugn. Jeg sprer til høyre. Lugnt. Så. Få inn han. Vi er... Pressa.